lesing med innlagte lesestopp tar utgangspunkt i Kristin Roskiftes bok Dyrenes skjønnhet. Denne boka handler om en elefant som en dag finner et glanset skjønnhetsmagasin. Og i dette får han mange tips til blant annet hvordan han kan få vekk rynkene. Og han smører seg inn med en krem slik at han kan få vekk disse rynkene. Vi møter også pandaen. Og pandaen, han får også dette skjønnhetsbladet, og han leser: «Er du plaget av mørke ringer under øynene?» Han kjenner seg med et svært plage, selv om han aldri har følt det før. Og han også får gode tips til å smøre seg inn med diverse kremer, som til slutt gjør slutt på de mørke ringene under øynene, og han blir seende sånn ut. Apekatten får også tilbud om dette bladet. Og han leser om skjemmende hårvekst, og han er jo full av skjemmende hårvekst. Og etter å ha brukt tryllemedisin som står i blad, så blir han seende sånn ut. Utover i denne boken så gjør læreren noen planlagte lesestopp. Sånne lesestopp kan være litteraturpedagogisk begrunnet. Lesestopper kan åpne opp for elevene sine tolkinger, og en kan bruke det sosiale samspillet som finnes mellom elevene som et møterom hvor ulike forestillinger og tolkinger kan møtes. Men sånne lesestopp kan også være pedagogisk begrunnet ved at en ønsker å hekte alle på teksten eller å skape fornyet interesse for teksten som kommer. Denne læreren valgte 4 ulike lesestopp. Det første lesestoppet gjør læreren ganske tidlig i boka, for å skape et engasjement for teksten som kommer. Hun ønsker at elevene skal ha en førforståelse av handlingen, så hun stiller spørsmålet: «Hva dyr ville du ha sett først i denne dyrehagen?» Og alle får lov til å si sitt favorittdyr. Andre lesestopp fokuserer på det oppslaget der elefanten kommer med alle disse krukkene og kremene. Hun stiller spørsmålet: «Hva skjer nå? Hva skal elefanten med alle kremene og flaskene?» Dette lesestoppet og disse spørsmålene inviterer elevene til denne hypotesen og forestillingen om hva de tror skjer videre i boka. Etter hvert som læreren leser, og de skjønner dette mønsteret om at det skjer en forandring med hvert av dyra, så kommer de også med sine hypoteser om hva de tror forandringen av hvert enkelt dyr består i. Tredje lesestopp fokuserer på panda-oppslaget. Her inviterer læreren de inn i en dramaøvelse, den tomme stolen. Det vil si at en får sette seg på stolen som pandaen, mens en av elevene stiller seg bak og sier frem pandaen sine tanker mens han leser i motemagasinet. Elevene må da tolke og forestille seg hva pandaen kunne tenkt eller sagt i en sånn situasjon, og det blir på den måten aktive medskapere av teksten. Det fjerde oppslaget fokuserer på, helt på slutten av boka, der musa og elefanten møtes. Her inviterer de til å ha en dialog og forestille seg om hva de sier til hverandre når de møtes. Alle elevene snakker to og to sammen, og de skifter samtalepartner og går inn i fryst situasjon, og ved et gitt tegn så blir dialogen levende igjen. Også dette er en måte som inviterer elevene til å være aktive medskapere